Nå skal jeg vise deg hvordan du spiller inn en videofilm inne i OneNote-notatene dine. Først går jeg på arket jeg holder på å skrive i, setter inn innsettingspunktet. Så går jeg og velger skillekort «Sett inn». Så går jeg bort der det står «Spill inn video». Det som er viktig å vite, det er at det jeg trykker på «Spill inn video», så aktiveres webkameraet mitt, og jeg begynner å spille inn video. Da trykker jeg. Da kommer det opp et visningsvindu på skjermen, og dere ser nå bildet av meg mens jeg spiller inn denne videoen. Vi har også fått fram fanearket på toppen som heter «Spill inn» i forhold til lyd og video. Vi har nå et opptak i gang, og når jeg er ferdig så trykker jeg på «Stopp». Da er det sånn at jeg kan velge å trykke på «Spill av» oppe på toppen, eller gå ned her og trykke på «Play» for å trykke «Kommer det over et visningsvindu på skjermen, og dere ser nå bildet av meg mens jeg spiller inn denne videoen». Jeg kan trykke på styringsknappen oppe på toppen på linje her, der trykker jeg på «Pause». Og så kan jeg trykke på «Stopp» hvis jeg måtte ønske det. Jeg kan spole frem og tilbake også. Hvis jeg vil gi et nytt navn, så bare høyreklikker jeg oppe på og velger «Gi nytt navn», og kaller den for «Test». Trykker «Enter», den har fått navnet «Test». Om du ønsker å bytte til et annet webkamera, så går du inn på «Lyd- og videoinnstillinger», så går du på «Lyd og video», og så går du ned, og så velger du eventuelt en annen enhet hvis du har flere webkameraer koblet til datamaskinen. Hvis du ikke gjør noe valg, så velger den det som er standard enheten for din datamaskin. Og de aller fleste bærbare PC-er nå til dags, de har jo et innebygd webkamera.